byråkratiske funksjoner. Du jobber som økonomisjef ved Expert. I forbindelse med lansering og salg av iPhone 6, så skal du finne ut hva slags pris du bør sette på iPhone for å optimalisere for tjenesten. Det totale resultatet er gitt ved inntekt minus kostnad, der inntekten er prisen ganger antallet solgt. Vi antar også at prisen kan modelleres ut fra følgende lineære funksjon, der det er en lineær sammenheng mellom pris og etterspørsel, og at kostnaden kan modelliseres ved følgende kvadratiske funksjon. Da er oppgave A, plott den totale kostnaden i dette intervallet. Og når vi skal plotte en funksjon i et bestemt intervall, så er det alltid lurt å lage en verditabell. Og en verditabell, den kan for eksempel se sånn ut, der vi har valgt verdier, altså x-verdier, argumentet, i det intervallet som vi var bedt om å plotte funksjonen i. Så vi har valgt x-a jevnt og trutt fra 0 og opp til 500. Så det her, 0, 50, 150, 200, 250, 300 og så videre, det er valg av han som gjør oppgaven. Så må vi regne ut tilhørende funksjonsverdi, og om vi tar for eksempel x lik 0, så er det lik 0 her, 0 i andre gang 0,75, 150 ganger 0, og vi står igjen med 85.000, som er funksjonsverdien når argumentet lik 0. Tilsvarende for eksempel når x lik 200, så får vi 200 i andre ganger 0,75, pluss 150 ganger 200, pluss 85.000, som til sammen gir 145.000, og tilsvarende helt opp til 500. Når vi har fylt ut denne verditabellen, så lager vi et koordinatsystem, det vil si en x-akse og en y-akse. I dette tilfellet en totalkostnad av x. Så tar vi disse punktene her, x-en og y-en, og plotter de tilhørende punktene. For når x er lik 0 der, så er y-en 85.000, altså litt under 100.000 som vi ser her. Og tilsvarende for verdiene oppover, og så trekker vi linja gjennom disse punktene. Da har vi gjort oppgave A. Hvor mange telefoner selges det når det totale resultatet maksimeres? Løs oppgaven grafisk. Og måten vi angriper en oppgave her, siden denne skal løses grafisk, er at vi først må finne et uttrykk for totalresultat. Deretter så må vi plotte det resultatet og lese ut fra det plottet hvilken verdi for x det totale resultatet er maksimalt. Så la oss følge den strategien og finne et uttrykk for totalt resultat. P. Totalt resultat som funksjon av x, det er jo lik inntekt minus kostnad, ti av x minus total kostnad av x, og det er lik p gange x minus, og totalkostnaden var den der, 0,75 x i andre pluss 150 x pluss 85.000. Er lik, og så setter vi inn for p-en, for den var jo, hadde jo en lineær modell, nemlig 1900 minus 0,4 x gange x minus, og så løser vi opp parentesen her, og da får vi 0,75x i andre minus 150x minus 85.000. Så ganger vi den med den, og også den med den, og får 1900x minus 0,4x i andre minus 0,75x minus 150x minus 85.000 er lik. Så her skal det stå i andre. Her kan vi samle x i andre i første omgang, og minus 0,4 minus 0,75 er minus 1,15x i andre. Så kan vi ta disse to karene her. 1900 minus 150, det er 1750x. Og til slutt minus 85.000. Da har vi et eksplisitt uttrykk for totalt resultat. Og da er vi i stand til å lage oss en ny verditabell igjen.
Og det kan vi gjøre på følgende måte. Vi velger x-verdier med omhu. I dette tilfellet så velger vi x-en fra 0 og opp til 1800. Og igjen da, la oss ta et eksempel. Når x lik 0, så ser vi at det der blir lik 0, og det der blir lik 0. Og vi står igjen bare med 85.000 minus. Så det her blir minus 85.000. Tilsvarende for 800, satt vi inn der. 800 i andre, og ganger det med minus 1,15, pluss 1750 ganger 800, minus 85.000, så blir 570.000. Tilsvarende, helt opp til 1800, og da får vi mange punkt rundt omkring på koordinatsystemet, og så trekker vi linja gjennom disse punktene. Og da får vi en sånn kvadratisk funksjon. Og vi kan også legge merke til at siden denne koeffisienten her er negativ, så får vi en z-face-form på denne kvadratiske funksjonen. Og da ser vi at det her er jo det som gir maks totalt resultat, det største. Og den tilhørende x-en som vi har bedt om å finne i oppgaven, det er jo litt under 800. Der, cirka. Og da er x-en tilnærmet lik 760, la oss si det. Det blir litt unøyaktig når det er grafisk avlesning, men dette er ikke så langt fra sannheten. Så tar vi neste oppgave. Hva slags pris bør ekspert sette på sin iPhone for å maksimere resultatet? Løs oppgaven i regning. Ok, men vi vet jo at prisen var gitt ved det der. Og vi vet jo også at antall iPhone som må selges for å maksimere resultatet er 760. Så da kan vi regne ut hvilken pris 760 iPhone tilsvarer. Og det er lik 1900 minus 0,4 gange 760. Og så setter vi inn det og får 1596 kroner. Altså, den prisen som ekspert bør sette på iPhone sin for å optimalisere fortjenesten, altså for å få størst mulig fortjeneste, er 1596 kroner. Det er den siste oppgaven. Hvor stort blir dette optimale resultatet? Løs oppgaven grafisk. Ok, da løser vi det grafisk og må se tilbake igjen på grafen vår. Og da ser vi at dette her er optimum, og det tilhørende resultatet er jo litt under 600.000, la oss si 580. Så det totale resultatet, maksimale, det er tilnærmet lik 580.000 kroner. Og det skulle vi løse grafisk, og da blir det tilnærmet lik, for da skal vi bare lese av grafen, og da er vi der. Totalt resultat, maks, er tilnærmet lik 580.000 kroner.